track. A little green man with a snowboard on his back. Var det gøy å kjøre i skogen eller noe? Det var ikke skitt, jeg måtte slå på skogen, så jeg gleder ikke å komme opp. Jeg så bare utenfor skogen, jeg så... Jeg måtte ta av meg brettet, vet du. Var det gøy å kjøre i skogen eller noe? Drinker. Det er litt mye snø, da. Hvor er vi ikke nå, da? Ha gøy! Kjønner meg ikke hjem. Var det en fin tur, Marianne? Jeg så også fart, eller? Jeg synes du er litt snøvått.